Fem venstre her. Fem høyre. Du er litt lav. Fem høyre. Ja. Fire venstre. Til tre høyre. Sett tre høyre her, tre høyre her. 50. Fem venstre over krøn. Fem venstre over krøn. 50. Hold midt på krøn. 35 høyre. Fem høyre, fem venstre. Fem venstre, fem høyre. 50 krøn. Ned tre venstre her. Ned tre venstre her. Fire høyre over brø. Helvete! Fem venstre, 100. To venstre åpner. To venstre åpner. 50. 50. Fire høyre lang. Fire høyre lang her. Fem venstre. Tre høyre lang. Fem venstre til tre høyre lang. Tre høyre lang. 50. Tre høyre minus. 50 her. Tre høyre minus. Fire høyre. Å, dæven. Fire høyre. Fire venstre. Ny for to. Tre venstre. Tre høyre. Ny for to. Tre høyre, ny for to. Til to venstre. Fire høyre lang. Fire høyre lang. Tre venstre. Jævla bra lest. Fire høyre lang. Tre venstre. Tre venstre. 50. Fem høyre. Fem venstre. Fem høyre, fem venstre. Det er krøn. 50. Tre høyre, ny for to. Tre høyre her, ny for to. Tre venstre. Tre venstre. Tre venstre. Fire. Tre venstre, fire høyre. To venstre over krøn. To venstre? To venstre. To høyre. To høyre der borte. To høyre. Fire høyre, fire høyre, fire venstre. Fem venstre mellom tun. Opps, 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 opps. Fire høyre. Fem, to venstre her. To venstre her. Tre venstre. Ja, det gikk bakskjermen, tror jeg. Nei. Tre venstre. Over krøn. Ny for to, ny for to, ny for to, ny for to, ny for to. Tre høyre, fire venstre, fire venstre. Fire venstre. Krøn. Fire venstre, krøn. 50. Tre høyre. Tre høyre her. 50. Opps, opps, opps. En venstre. Og en venstre over her. Oi, den er jævlig lite hjulig. To venstre. Jeg tror ikke vi har noe luft i det dekket der, altså. Krøn. Fem venstre. Fem venstre. 50. Krøn ganger to. 30. Fire høyre. 30, 4, 50. Tre høyre, minus. Tre høyre. Ja, tre høyre der borte. Der, tre høyre minus lang. Den er lang runde. Å, dæven. 50, fire høyre. Her er det fire høyre. Ja. 50. Fem venstre over lang krøn. Fem høyre. Krøn. Fire høyre, ned i tre. Tre her. To venstre over krøn. To venstre over krøn her. 50, hold høyre over krøn. 53 venstre over krøn. Der borte er det tre venstre. Det er tre høyre. Tre høyre over krøn. Tre høyre igjen. Tre høyre igjen. Fire venstre. Krøn. Fire venstre over krøn her. Og dæven. Tre høyre over krøn. Her er en venstre over trang bru. To høyre. To høyre, fire venstre. To høyre til fire venstre. Fire venstre, fire venstre, fire høyre. Hold midt på krøn. Hold midt på krøn. 50. Fire venstre til tre høyre. Fire venstre til tre høyre her. Hvor du bremse. 50. Opps, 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 opps. Ener. 50. Fire venstre over krøn. 50. Fire venstre over krøn. 50. Tre venstre. Tre venstre over krøn. Ja, her borte. Tre venstre over krøn her. To høyre lang. To høyre lang over krøn. To høyre lang over krøn. 50. Fem høyre.
stopp. Lang hårnål venstre her. Her får du bremse som faen. Hårnål her. Fire høyre. Krøn. 50. Så er det fem venstre. Hva er det her da? Fem venstre, 50. Så er det, tar det fire her. Fire kommer krøn her. For den er...